Det har aldri vært større mangel på legemidler i Norge. Mange pasientgrupper og store pasientgrupper får ikke de medisinene de trenger. Medisinmangel setter folks liv og helse i fare. Ja, Statens legemiddelverk går så langt som å si at situasjonen alvorlig, og det kan bli verre. Nå haster det med tiltak. Nå skal vi snakke med en pasient som akkurat har vært på apoteket for å hente ut en resept. Hei, du har akkurat vært på apoteket for å hente ut en resept. Hva var svaret? Ja, det ene som jeg skulle ha, fikk jeg beskjed om at det var først tilgjengelig i uke 8 neste år. Ja. Altså om flere måneder, for nå er vi i slutten av oktober. Ja. Det var det, og jeg har gått og letet på flere apotek, så det er vanskelig å få tak i. Hva tenker du om det? Jeg tenker at det er ikke bra. Så tenker jeg at det er kanskje de som har mer behov for medisiner enn meg, som det virkelig kan bli krise for. Så det synes jeg er alvorlig, ja. Hva gjør du når det er slutt på medisinen? Hva kommer du til å gjøre da? Nei, det er vel kanskje noen alternativer, jeg må spørre legen min, men noen av de har bivirkninger som ikke er så bra, så jeg ville helst hatt denne da. Legemiddelindustrien kommer nå med konkrete forslag for å redusere legemiddelknappheten. Legemiddelindustrien ønsker at vi bygger opp rett og slett en god oversikt til pasientene våre, slik at alle får en mulighet til å se hvor den medisinen du har behov for. Det kan vi gjøre på en veldig enkel måte. Detaljhandel klarer det på en utmerket måte i dag. Og vi har felleskatalogen som da har muligheten til å få den oversikten fra apotekene. Og vi kan da tilby videre tjenestene til pasientene våre. Hva skal til for å lage en slik løsning? Dette har de fått til på en veldig god måte i Sverige. Her er det kun snakk om å bygge ut litt de gode teknologiske løsningene vi allerede har. Men det viktige er at vi får informasjon fra apotek. Legemiddelindustrien ønsker jo også nå at det skal bli forbudt for legemiddelgrossisten og apotekkjedene å parallelleksportere legemidler som det er knapphet på. Ja, av folkehelsemessige grunner så mener vi at det er helt avgjørende at vi har et tidsavgrenset parallelleksport, kall det forbud, når vi har utfordringer med å kunne levere nødvendige legemidler til pasientene våre. Tror du at disse to tiltakene vil kunne gjøre at legemiddelknappheten går ned i Norge? Ja, det gjør vi. Vi vet at det er en del forhold vi ikke kan påvirke. Det viktige i Norge er at vi er nødt til å bygge opp større beredskapslager, men i tillegg til det, så må vi få et litt mer velfungerende marked. Og her er det sterke aktører som sitter på mye informasjon, som vi er nødt til å få formidlet ut til pasientene. Og i tillegg så må Statens legemiddelverk ha mye mer oversikt over det som er på lager hos grossistene våre. Legemiddelindustrien ønsker jo også som et tredje tiltak å gi Statens legemiddelverk full innsyn i hvilke legemidler og hvor mye som finnes på grossistlagrene. Hvorfor det? Det er rett og slett for at myndighetene våre skal kunne håndtere en situasjon der det er vanskelig med levering, så er nødt til å ha oversikt på det. Og hvis det er slik at grossistleddet velger da å eksportere legemidler som de får betalt for å ha på lager, for å levere norske pasienter det de trenger, så må de ha oversikt over situasjonen for å kunne treffe tiltak. Hva trenger nå legemiddelindustrien hjelp fra politisk hold for å få til dette? Vi har behov for fortgang. Helsedirektoratet har lagt frem en meget konkret rapport med 29 ulike tiltak. Noe av det man har forskriftsendringer på. Men det viktige er at vi har et politisk trykk, at det blir en iverksettelse, slik at vi kan tenke forebyggende. Og at både private og offentlige aktører nå i samarbeid sørger for at vi gjør det vi kan for å unngå de mangelsituasjonene som vi har vært vitne til. Hvor raskt kan dette nå komme på plass? Dette kan komme på plass meget raskt. Her kan vi snakke om noen få måneder i forhold til å få en del av tiltakene opp å gå. Og da vil situasjonen med legemiddelknapphet, den vil da bedre seg, mener dere?
En del av utfordringene ligger internasjonalt, som ikke Norge kan rå over. I tillegg til det så handler det om at vi er nødt til å bygge opp og ta kostnaden med å ha gode beredskapslager i landet vårt. Det er vi helt nødt til. Og i tillegg til det så må vi jo kanskje begynne å tenke at vi bør ha litt mer produksjon av legemidler. Vi kan se situasjoner av nye epidemier, ting vi ikke kan planlegge ut ifra. Og Norge som et veldig lite land, vi er jo nødt til å tenke beredskap når det gjelder da å ha egen produksjon av legemidler i fremtiden.